Hva forholdet deres til hermetikkbokser? Jeg må egentlig alltid ha med meg en champignonboks. Jeg jo litt stress da. Jeg klarer liksom ikke å bare la være å trikse med den og skli den mellom fingrene og sånn. En liten stressball egentlig. Det litt sånn status-greie. Ja, det handler litt om på en måte, å være med resten av gjengen. Alle driver med det. Og litt sånn samtale med hvilken er du har og litt sånn si litt om hvem du er da. Litt sånn imaging sikkert. Og i min gjeng så har de fleste hermetikkboks. Og det har jo også veldig mye å si hvordan boks man har da, for det har jo litt med image å gjøre. Den passer faktisk deg veldig bra da. Jeg synes det. Jeg elsker det også. Ja. Sånn som den her jeg har, den en av de som ganske populære nå for tiden da. Man vil jo ha det som inn da, liksom. Addiction is always stupid. What's extra stupid about being addicted to snus is that it damages your mouth and increases the risk of cancer.